Var en som sa til meg at Stange var hjemme i kommunen hans. Ja. Det var en ting jeg ikke rakk med episoden med Vedum, var jo den der med at kommunen har satt opp den der sædcellekunstinstallasjonen, som de har betalt noen millioner for. Ah, ja. Som sånn der, for det for at byen skal fronte seg som en sånn sædcellestange brand. Ja, for de driver og selger sånn der... Jeg skulle gjerne ha sett den folkelige omtalen av det, fordi altså Stange, det et sånn type sted hvor du finner mye lavkårsfolk også, opprinnelig. Ja. Altså som hvor fin et skjellsord. Omdiskutert sædcelle på plass ved E6 i Stange. Den kommer til å gjøre oss veldig kjent. Det et landemerke som kommer til å bli lagt merke til. Men hvor jeg kjører jo den E6-en forferdelig mye, for jeg mye ute på... Den her? Ja, den har jeg kanskje ikke... Jo... Ja. Avduket ved jo, den tror jeg har sett. Uthuskrysset i Stange. Ja. Så den det fikk jeg ikke spurt Vedum om da, liksom den at skattebetaleren har... Nei, du skulle bare visst... Altså, de har en form for sånn... Stange, det småkårsfolk. Du kan si at dette jo Hedmarken... Ikke Hedmark, men Hedmarken, det to forskjellige ting da. Mm. Og det består i utgangspunktet av storbønder og leilendinger. Mm. Noen små, og de hadde type leilendinger til mellomkrigstida altså. Altså. Så det veldig mye småkårsfolk, som Prøysen et barn av det der, som egentlig bare hadde den skarpe replikken, ironien og bruke mot de på toppen da, kan du si. Mm. Og litt sånn subtilt, egentlig. Prøysen stappfull av dette her, det høres snilt og greit ut, men hvis du begynner å kikke, siden min mor derfra, så er det måter å si ting på som er egentlig veldig rammende. Mm. Så jeg skulle gjerne ha sett hvordan det der ble omtalt. Det, altså, den NRK-saken jeg så her nå, den var veldig snill. Altså, det var sånn, ja, men du, på folkemunnet. På folkemunnet. Ja, ikke sant? Ja. Stangordfører selvfølgelig kjempefornøyd. Mm. Mener symbolikken kommer perfekt fram. det er ikke noe sånn der at skattebetaler har vært med på liksom sånn... Nei da. Altså, så men, det kan du, men det tør du ikke å skrive at du får selv aviser er litt elitister i sammenligning med... Redd for å bli liksom sløseriombudsmann, gi stoff til han. Mm. Men nei, så det de driver og selger, så jeg tror Stange kommune liksom driver og selger sånn sæd fra sånne okseavlgreier. Ja, som er en jævla god rase som de driver og selger nedover i Europa. Ja. Det er business det. Det er business. Den businessen der kunne finansiert en sædcelle. Ja. Ikke stakkars bussjåføren og læreren og sykepleieren som sin skattepenge. Du tar det fra skattepengene. Ja, det er nettopp det. Det er det der som helt sikkert... Den, jeg kan garantere deg at den har et helt annet navn på folkemunnet enn den har, så heter den noe annet. Ja. Altså, det er ikke noe tvil om. Det må vi finne ut av. Kanskje vi får noen meldinger inn i kommentarfeltet fra noen folk. Ja, litt sånn. Du må litt nedover i kommentarfeltet, tror jeg. Alle dere i Stange som hører på nå, eller som kjører forbi, gi oss noe lokal info. Ja. Vi vil høre. Da vil du få høre. Men om denne statuen her har frembrakt noe særlig angst, det er vel kanskje litt mer tvilsomt. Da har du kanskje litt andre problemer. Ja, det er mye som kan frembringe angst antageligvis, men... Angstanfall langs veien mens man kjører bil, er det vanlig? Det ville antagelig passe bedre med begrepet frykt. Frykt, ja. Skal skille mellom de. Vi kommer jo til skille mellom angst og frykt. Altså, sånn, når vi først er inne på det, så sånn der, når du skrev om det og skilte ifra henne, så tenkte jeg sånn, ok, frykt, det liksom virker for meg sånn, typisk man ser noen en kakebunn, så frykt liksom det som på toppen av kaka, og så liksom angsten ligger litt lengre nede, litt dypere. Ja, det kan være, men vanlig måten da, det kommer fra kirkegård egentlig, er jo å si at frykten har et objekt. Det er noe utenfor, du kan peke på det. Mens angsten er objektløs. Ja, ok. Vi skal komme litt nærmere inn på det. Ja, men, spennende. Men det er en ganske interessant analyse. Så det er jo, men da er vi liksom inne i moderne filosofi. Ja. Det dukker opp som et begrep. Du kan si at friheten blir i veldig stor grad en tematikk. Mm. Når 1400-1500-1600-tallet, ikke sant, da... Du har antikken, det er det også, men så har du hele middelalderperioden hvor det var kirken som satt med makten, kristendommen, ikke sant? Altså, ikke sant? Den allmektige Gud, mennesket er et skrøpelig vesen, altså, ikke sant? Syndig og skrøpelig vesen, og kunne ikke greie seg på egen hånd. Det antikke mennesket sin, og der hadde du at menneskekraften har en fornuft, kunne strekke seg mot det evige og uforandelige ideen, og,
det kallte man eros, vi jo litt inne på erotikken her da, men eros på forskjellige nivåer, men det var en åndelig erotikk da, som den øverste formen, strekke seg mot det vakre, det som større enn seg selv, at mennesker kunne gjøre det i kraft av seg selv. Og så kommer kristendommen inn og sier at nei, det kan mennesker bare gjøre, fordi den kjærligheten til det evige, utløst av Gud, så får du et annet kjærlighetsbegrepp, nemlig agape, det Guds kjærlighet til menneskene. Mm. Så bare i kraft av Gud, at menneskene kan, som Gud setter det i stand til det. Og så lever man med det begrepet der, at mennesket på en måte ikke greier stort på egen hånd, og det blir et stort diskusjonstema, denne friheten. Da, fordi man snakket ikke om fri vilje i antikken, men man snakket om at man kunne ta valg og beslutninger og sånt nå. Og så kommer kristendommen inn, og da får man en ny type gud. Ikke sant? De hadde gud i grekerne, men de var absolutt udødelige, men de var rufsete på andre måter. Altså, de var, hadde ikke skapt noe. Universet var ikke skapt av noen guder, men de hadde en plass i systemet der, og de levde levetid, og noen av de var absolutt kritikkverdige. Så fikk vi kristendommen, der har vi en skapende gud som har skapt verden ex nihilo fra ingenting, den tanken der. Mm. Og som holder denne verden gående fra øyeblikk til øyeblikk. Og mennesket også da er underlagt denne autoriteten, selvfølgelig skapt av Gud, og greier ikke stort uten Gud, og så videre. Og så dukker opp et stort problem, og det er det ondes problem. Jeg skal komme tilbake til det senere, men det dukker opp der. Mm. Fordi hvis Gud er Gud, så er det tre egenskaper han må ha, ellers er han ikke Gud. Han må være allmektig, og det betyr at ingen som er mektig enn han, eller like mektig som han. Mm. Han må være god, og han må være allvitende. Og hvis ikke han er det, så er han ikke Gud, og jeg sier han, for det var definitivt en han. Mm. Men hva da med ondskapen? Hvor kommer den fra? Den kan ikke komme fra Gud, for han er god. Det kan komme fra en annen som er like mektig som Gud, men det kan ikke skje, for da er han ikke allmektig. Du kan forsøke å påstå at den ikke finnes, men det er det amerikanerne kaller a tall order. Det skal litt til å si at ondskap ikke finnes. Så hvor kommer den fra da? Jo, da reintroduseres friheten. Vi har frihet til å vende oss bort for det og gjennomføre det såkalt teodisé, frita Gud for ansvar for ondskapen. Men for å gjøre det, så må du reintrodusere denne friheten. Da må mennesker være fri da, til å synde og vende seg bort for Gud. Og i hvilken grad er Gud, ikke sant? Så får du den spenningen i kristendommen der mellom en fri individet, som egentlig kristendommen er avhengig av, og en allmektig Gud. Og det er en spenning som ligger i kristendommen hele veien. Men i hvert fall den allmektige Gud, denne friheten, men så kommer det på høymiddelalderen, sånn 1200-1300-tallet, hvor Aristoteles har blitt gjenoppdaget. Han hadde gått i grunnboken, både av kristne og muslimer. Hmm. Og da blir det en kamp, hvem eier Aristoteles? For det er litt viktig å eie Aristoteles, for han er så overbevisende. Det er veldig vanskelig å være uenig med han. Og Thomas Aquinas var en viktig skikkelse der, og som greier å kristne Aristoteles, eller aristotelisere kristendommen. Men da Aristoteles er så overbevisende, så man ender opp med at Gud nesten får en plass i Aristoteles' system. Altså. Hmm. Så Gud må også følge de reglene som Aristoteles, ikke sant? Kontradiksjonsprinsippet, ikke sant? Så man føler at Gud blir litt lagt bånd på Aristoteles. Så man får fremveksten av man får et opprør mot det i senmiddelalderen, 12, 13, 1400-tallet, så man får en annen type Gud som, håper jeg, ikke er underlagt noen ting, altså en Gud som du virkelig ikke på noen som helst måte kan underordnes noen rasjonalitet, ikke sant? Du kan egentlig ikke forstå han ingenting, han helt sånn. Men da blir Gud så mektig at han blir ubrukelig. For Gud er jo til for å skape orden og mening, og vi kan stole på Gud, men må Gud følge naturloven og sånn, ikke sant? Nei, men da er han jo ikke. Og da blir det faktisk et vakuum, og du får jo kirkesplittelse etter hvert og alt det her nå, og da vokser det frem et vakuum, altså Gud blir så mektig at han blir litt ubrukelig, helt uavhengig av. Og så begynner det å vokse frem en annen kraft der. Både moderne naturvitenskap som begynner å vokse frem, men også en annen vektlegging av individets frihet. Det begynner å bli plass til det. Og da begynner den, og dette blir jo politisk etter hvert, kommer det til opplysningstiden, ikke sant, frigjøringsrevolusjonen og alt dette her, ikke sant? Individs autonomi og alt sånt. Og da betoningen av individets frihet kommer, men med en gang betoningen av individets frihet kommer, så dukker også angsten opp. Hvorfor det?
Jo, og da skal jeg ta utgangspunkt I en liten fortelling fra Kirkegård. Kirkegård har noen veldig gode måter å beskrive ting på, veldig spekulativt, det ikke sikkert det. Men Kirkegård sier følgende. Den store hendelsen I Edens havet vanligvis å tenke seg at den store hendelsen som skjedde med de første menneskene, det var at de forsynte seg av forbuden frukt. Det vanlig å tenke seg at det den store hendelsen. Men Kirkegård sier at nei, den store hendelsen inntraff rett før. Den inntraff I det Gud henvendte seg til menneskene og sa følgende, dere kan forsyne fruktene fra alle de trærne her, bortsett fra det treet som het Første Mosebok, kunnskapens tre. Mm. Det var den store hendelsen, sier Kirkegård. Og hvorfor det? Jo, fordi Gud nedla et forbud. Ok, men hva førte det forbudet til? Det førte til at menneskene måtte velge. Fordi de forstod jo at jeg kan gjøre som Gud sier, men det faktisk mulig for meg å ikke gjøre det. Mm. Det selv om han har sagt at jeg ikke skal ta eple, så kan jeg gjøre det. Gud stopper deg ikke hvis du gjør det. Nei, jeg kan gjøre det. Han, med andre ord, valget. Mennesker blir oppmerksom på seg selv som et vesen som må velge. Og det nettopp den opplevelsen der, som skjellsettende, fremtiden ble åpen. Det var opp til, ikke sant, det var ikke noen, holdt på å si, guddommelig orden som lå der foran dem. De måtte skape den orden selv. Ikke sant? Vi mistet litt sånn vår uskyld på mange måter. Det ikke en sånn paradisisk drømmeverden hvor alt I orden. Vi må skape orden. Og den opplevelsen der, det at han snakker om at du stivner til når du skuer ned liksom uendeligheten av muligheter, ikke sant? Mm. Som du kan bruke livet ditt til. Det ligger der som en mulighet. Alle, ikke sant? Du må ta valg, det opp til deg. Alt dette sier Kirkegård. Og det angstopplevelsen. Han skiller jo mellom frykt og angst. Frykt, det når det et objekt som utenfor deg, som truer deg, når det en hund som glefser mot deg. Da kan du si at du har en fysisk reaksjon. Eller liksom det bare sånn ytre antagonist, altså det kan jo være skogen, mørke. Hull I ozonlaget. Mm. Men du kan peke på det. Du kan si, det der truer min eksistens. Mm. Angst objektløs. Det ikke noe som truer din eksistens. Det eksistensen som truende. Akkurat. Ja, den har ikke noe objekt. Og så løser vi ofte angstopplevelsen ved å gi den et objekt. For da blir den håndterbar. Ok. Ikke sant? Du kan si, nei, men jeg redd for å ta heis. Altså, da får du en fobi. Det en måte å løse dette her på, ikke sant? Mm. Du kanaliserer angsten ved å gi den et objekt. Men en Kirkegård ville si, og senere her også, at alle mennesker angst. Det en eksistensiell tilstand. Vi der. Og det den opplevelsen av å stå I dette her. Og det da, dette var den store hendelsen. Det en fysisk opplevelse, det å stivne til på en måte. Angst betyr jo en slags innsnevring på en måte. Mm. Og bli stående, og da, og for hva livet handler om, og da for Kirkegård, ikke sant? Det jo nettopp at du må velge. Du må ta valg I livet ditt, og så videre. Det å ikke velge også et valg. Det å ikke ville velge et valg også. Men det da man kan si at alle fobier forbundet med en objektifisert angst? Som for eksempel flyfobi? Det sånn type at det noe annet, men at du bare... Ja, nå ikke jeg hverken psykolog eller psykiater, men, og jeg skal ikke påstå, for det I og for seg et empirisk spørsmål, men det I hvert fall en interessant ting at vi har et anlegg, altså vi kan frykte ting, da det noe som faktisk... definitivt farlig for oss, altså utført noen objektive kriterier. Altså, ikke sant, hvis det står noen og sikter på med gevær, ikke sant, altså, eller at ikke sant, brua du står på driver og detter sammen, altså, det objektivt farlig, og da har vi en reaksjon. Så det mulig å ha den samme reaksjonen uten at det innblandet egentlig ikke det vanskelig å si at det farlig. Det farlig å ta heis, liksom? Ikke sant, det farlig å fly? Altså, skjønner du hva jeg mener? Og da kan man jo si at det en måte mulig å forstå det på, men for den enkelte som har angsten, sånt, så skal ikke jeg si det på vegne av angst, at det det der. Mm. Men at vi bruker livene våre nettopp på å takle den eksistelle angsten, at vi faktisk må ta våre valg, og at vi må ta våre valg uten noe helt kontroll, og at selv om vi tar våre valg, så kan vi ikke garantere noe utfall, at vi står I det. En måte å takle det på jo å forsøke å ikke ta valgene.
jo å bare bli med. Bare følge kua. Bare drive med. Men det på sett og vis et valg det også, fordi det mulig at du lar andre lede deg frem, men det jo du som sitter på konsekvensene. De tar det gjerne ikke med seg. Så vi lever i en sånn kontinuerlig engstelse da, som da har en... som veldig dynamisk, altså som at engstelsen kan gå opp og ned fra dag til dag, at det er ikke en konstant, det er noe som lever i oss alle, men som kommer til uttrykk litt sånn forskjellig. Ja, altså nå snakker vi om eksistensialismen, ikke sant? Det ganske sentralt der, og poenget her, hvis vi går til, så vil jeg si at i vår daglige omgang med verden, så, som vi pekte på, så ser vi bokstavelig talt bort fra oss selv. Altså, hvorfor gjør vi det vi gjør? Og det to grunner til vanligvis. Fordi vi har gjort det før, og fordi alle andre gjør det. Altså, vi befinner oss i sånne mønstre, hvor vi blir med på reisen. Det har vi lært siden vi barn, har vi ikke det? Er ikke det litt sånn der at vi kopierer våre foreldre? Jo. Ja. Og de rundt oss på alle mulige måter, og vi skal komme tilbake til dette i forbindelse med konformitet og tankeløse og sånt også. Og det er sånn vi involvert med verden. På en måte. Vi går ikke rundt og velger, ikke sant? Det har blitt gærne. Altså, vi kan ikke gjøre noe, ikke sant? Men i prinsippet, det eksistensielle ved livet vårt, er jo at du kunne ha gjort noe annet. Livet kunne ha vært annerledes. Altså, ikke sant? Det å også... vi vet ikke sikkert, vi skal komme tilbake til når vi snakker om hemmeligheter, men vi har ikke noe annet å gjøre her i livet enn å gjøre det ene fremfor det andre. Altså, her vi sitter nå, vi sitter og snakker, altså, og da kan man si at det er jo ikke sånn at du må sitte her, eller jeg må sitte her, altså, det er jo et slags valg, vi reflekterer kanskje ikke over det, vi har satt oss et mål, og så videre. Men å være i den situasjonen der, og noen ganger så er vi veldig klare over det, når du kanskje opplever at det er noen korsveier, gifte deg eller ikke, få barn eller ikke, ikke sant, den eller den veien, ny jobb eller gammel jobb, altså, ikke sant, Og det er litt fryktig nytende, hva skjer nå? Ut av det trygge, inn i det utrygge. Samtidig så driver vi med å legge muligheter. For hvert valg vi tar, så legger vi et mørke over et uendelig antall andre mulige valg vi kunne ha tatt. Som ville ha tatt oss et helt annet sted. Altså det gjør vi kontinuerlig. Bare den valgprosessen, tenker jeg, at er det inne på noe da at hvis jo flere valgmuligheter du har, jo mer... angst får du i det å velge det rette? Nei, det tror jeg mer er et personlig psykologisk spørsmål. For jeg tror det er ikke sånn de snakker, men bare det at vi... Og vi forsøker vel egentlig å ikke være så klar over dette her, at vi lever sånn. Men liv, altså, poenget her er jo da... Og dette er jo klart at dette er de som betoner friheten i sterk grad, at vi driver og vi forholder oss til oss selv. Eksistens betyr egentlig å være i et selvforhold. Men vi gjør ikke det ved å kikke inn i oss selv. Vi gjør det med egentlig å være helt utenfor oss selv. Altså, vi er ikke der vi er, og vi er der vi ikke er, på en måte. Altså, ikke sant? Vi er utenfor oss, vi er ute i verden, vi er absorbert og noe annet. Vi sitter ikke og ser inn i oss selv, altså, og om vi gjør det, så er det ikke så mye vi ser uansett. Så vi er utenfor oss selv allerede der ute. Men noen ganger, angsten vil noen ganger da stoppe oss da, og si at ja, livet kunne vært helt annerledes. Altså, du kunne ha valgt helt annerledes. Og ytterste der er jo at og en dag så skal du ikke leve lenger. En dag så skal du slutte å ta valg. Og det å plutselig ta inn over seg det da, ikke sant? Det er altså ikke fast grunn under føttene. Er det litt sånn at, som man sier, at ekstremt begavede, intelligente mennesker sliter mye med angst for at de går så mye gjennom disse spørsmålene som, skal vi si, litt enklere mennesker ikke gjør? Nei, det tror jeg vil være skeptisk til. Jeg tror ikke det nødvendigvis, det kan være stikk motsatt til og med, at de, i hvert fall mennesker som har en slags karriere knyttet til intellekt, har så veldig klar kurs. Så det er vel mer det å lage en veldig klar kurs for livet sitt, kan være en måte å håndtere og stå i dette på. Ved å ikke åpne opp egentlig for at ting kunne vært annerledes. Så jeg har lagt en veldig klar kurs for å satt mine mål, det og det, avsjekke underveis. Og det kan være veldig hensiktsmessig. Så det å forsøke å håndtere angsten kan være en god måte, kan være en måte å leve på som betaler seg. Altså på jorden, ikke sant?
Men det å ta inn over seg at og Hanna Arendt vil jo si at hvis du gjør det tilstrekkelig så går det i en sånn tilstand av tankeløshet. Det vil si at du til hvert tid ikke tenker at noe kunne vært annerledes. Ting må være som det nå. Det måtte bli som det nå, ikke sant? Altså, det kan ikke være på noen annen måte, ikke sant? Hva det sunneste tankesettet da? Altså fordi... Jeg tror, for det første så det litt... Nå skal jeg komme litt tilbake til. Jeg mener ikke med dette å si at det finns mennesker som sliter med angst. Og det er noe annet, ikke sant? Altså jeg skal komme litt tilbake til, som sliter med forskjellige former for angst, og det tøffe opplevelser. Så det sier ikke det, romantiserer ikke det noe sånt nå. Og det fint med angst og sånt, det ikke det jeg mener, men når eksistensialisten snakker om det er en slags påminnelse likevel. Det ligger noe, ligger en innsikt knyttet til det da, ikke sant? En mulig innsikt. Som du kan hente noe ut av, og at vi alle har anlegg for å få det, for det et trekk ved det å være menneske, at morgen, Kirkegaard sier noen ganger at angsten morgendagen. Altså det det ved livet vårt som vi ikke unngår, men vi har heller ikke helt kontroll på det, og den eneste måten å møte med det jo å gjøre det ene fremfor det andre. Altså ta valg, stå opp eller ikke stå opp. Altså, ikke sant? Alt det. Det der vi Og en måte å håndtere det på for eksempel å være veldig sånn, lage seg en sånn total karriere, helt sånn, ikke sant? Alt er på plass, og alt er på stell på en måte. Men fortsatt hos de fleste så ligger det en sånn der liten greie på lur. Måtte det være sånn? Kan det være litt sånn som vi snakket om i forrige episode, at hvis du prøver å forhindre liksom angstens naturlige gang i sinn eller sjel, eller hva man skal si, så, og stagger den litt, altså stagnerer den, så kanskje vil det føre til at du, når du først da, så vil du få et mye sterkere angstutbrudd. Ja, eller så kan jo angsten si at det en sånn snev som følger oss som en litt sånn skyggeaktig medreisen, ikke sant? Si at en liten sånn der, vent litt, er det dette du skal? Det andre ting, ikke sant? Men det jo, det ville være litt uttrykt. Er det man kaller magefølelse? Sånn, kanskje mer en slags påminnelse, en slags sånn der, det en liten sånn, er det en sånn opplevelse kanskje vi alle har at det mulig at det ser ut, mulig at det ser ut på utsiden at ting på stell, men på innsiden så føler vi ikke at ting helt på stell. Altså jeg tror den mistanken vi har om at det helt på stell livet? Det ser sånn kanskje ut for andre, men det Are you happy? Ja, are you happy? Det er noen sånne, det noen muligheter som ligger der, noe som visker litt til oss, noe som til stede i livet vårt, som rett og slett den, du kunne ha levd på en annen måte. Kunne leve på en helt annen måte. Og det ligger der som en mulighet hele veien. Som en påminnelse måtte ikke være akkurat sånn. Men problematiserer vi angst veldig annerledes nå enn for eksempel med de gamle tenkerne? Ja, altså nå var jo ikke disse her, du må jo opp til Freud og sånt, før man bruker dette som en slags, går inn i diagnostisering og sånt nå. Så det noen filosofer, spesielt Kirkegaard, men du møter allerede litt hos Hegel, og definitivt Kirkegaard, som har en bok som heter Begrepet angst, og Martin Heidegger, som bruker disse angstanalysene i sitt hovedverk, Sein und Zeit, på 1920-tallet. Underveis så har jo, og Kirkegaard, for han så jo angsten, den viser frihetens tilstedeværelse, som for det meste egentlig ikke synlig for oss, for vi liksom, det går på skinner, så det liksom friheten som melder seg. For Freud, nå jeg ikke psykolog, så jeg skal ikke liksom, så det stikk motsatte som viser seg i angsten, mener han, det nettopp at vi ikke så fri som vi tror, at vi styrer seg krefter som vi ikke greier å håndtere. De ville hundene i kjelleren på en måte som glefser og som styrer oss, vi trodde vi hadde, ikke sant, hadde makt og ordning i livene våre, og så er det andre krefter som, så de får jo helt forskjellige budskap ut av det, men for Kirkegaard så liksom denne friheten som har banket på døren hele tiden da, og som er der. Men den angsten vi snakker om nå, som du har beskrevet liksom, et historisk perspektiv, altså kan den forbindes med liksom, den angsten som vi snakker om at unge har i dag? Altså, som virker som veldig mange sliter med i dagens prestasjonssamfunn og så videre. Er det paralleller, eller er det en av samme ting? Eller hva? Ja, jeg tror, altså, hvis man på en måte skal si at ja, eksistensialistene, sånn som kirke og sånt, inne på noe, du kan si at det en utvikling her fra 14, 15, 16, 1700-tallet, hvor individets frihet og selvbestemmelse og autonomi blir vektlagt i økende grad og blir en politisk
kraft også, frigjøring og fremvekst av demokrati og så videre. Gjennom hele middelalderen og feudalsamfunnet og sånt noe, så var det jo var livene mer statisk. Altså, du ble der hvor du ble født, på en måte. Det lå ikke der som reelt at det skulle tas noen valg. Altså, du var sønn av skomakeren og fortsatte, ikke sant? Altså, så det kunne vært et like godt liv, tror jeg absolutt. Så det historiske, det kunne den både sosial mobilitet og geografisk mobilitet og annen form for mobilitet, det lå jo til rette for det, og da begynner jo mulighetene å banke på døren. Og det var Tocqueville som sa at det moderne mennesket liksom, det går rundt med sånn mørk sky over hodet sitt og tenker på alle de valgene det kunne ha tatt men ikke tok. Ikke sant? Jeg kunne ha gjort sånn. Det var ikke en mulighet i middelaldersamfunnet på samme måten, ikke sant? Vel, du kunne gå inn og bli munk, eller ikke, altså, ikke sant? Så du sto ikke overfor dem. Det presenterte seg ikke. Det lå jo der som en eksistensiell mulighet, men det er ingenting samtidig som aktualiserte det. Men det ble aktualisert, og da meldte det eksistensielle seg. Altså, man var i et samfunn hvor dette ble spørsmål. Skal gjøre sånn eller slik. Og dette har jo økende grad blitt spørsmål at du skal velge ditt liv. Og det er klart at det er et eksistensielt fenomen, men budskapet nå, liksom, du kan bli alt du vil, du må ta, ikke sant? Altså, hele det kan bli ganske tungt budskap, ikke sant? For det blir ganske uttrykt også. Og jeg stadig hører om tenåringer som sier at de er snart 18 og sånt, men jeg er fortsatt et barn. Til noen mener. Ja, for det er noe skremmende ved det. Og så det eksistensielle der, da, det kan kanskje bli overtydelig på en måte for dagens unge, såpass at det blir uttrykt. Og familiebånd har jo blitt helt annerledes. Altså, det er, håper å si, det fastgrunnende føttene. Altså, sånn at eksistensielt så har vi kanskje ikke fastgrunnende føttene. Det er kanskje ikke noe mening i universet. Du måtte kanskje ikke leve livet ditt sånn. Dette her måtte kanskje ikke skje med deg. Du måtte ikke ha møtt den personen. Altså det der så... Alt kunne egentlig vært annerledes, og det å ta inn over seg at, gjør meg, er det ikke noe fast grunn her i det hele tatt? Det er den opplevelsen her, annet enn at jeg skal ta valg. Og det er ganske skremmende, ikke sant? Er det ikke liksom det med overflod av valg og muligheter, da, som du ekspliserte nå, altså med gutten for 300-400 år siden, som var liksom, hadde en veldig sånn klar løype av hva han skulle gjøre resten av livet. Sannsynligvis, med all sannsynlighet, så kommer du til å gjøre dette, og kommer til å leve inn dette, men så er det jo, i dag så har man alle muligheter, altså i Vesten da, ingen begrensninger, veldig få strukturelle og sosiale hindringer for å liksom, og du får peppe opp med altså at du kan bli hva du vil, som du sa, altså, og når man ikke får det til da, eller på en måte... Det blir veldig ditt ansvar, ikke sant? Livet ditt blir ekstremt ditt ansvar, ikke sant? Det blir, og det er det som er problemet, og dette, et samfunn som i økende grad betoner at det ikke er noe fast grunn under føttene, ikke sant? Det hele, i forhold til veldig mye, altså det kan være sånn, eller det kan være sånn, eller det kan være sånn, ikke sant? Det er ingen sånne faste, ganske få faste strukturer igjen. Det eneste som også kan komme tilbake faste strukturen er muligheten for sosial fordømmelse. Den er ganske stabil og kanskje økende. Og da at man sitter dette med, for når Kirkegaard snakker om det, så er det en slags sånn, altså, hva vil det si å være et menneske? Jo, vi har altså disse mulighetene her. Men han var jo da i en slags opprørssituasjon mot for faste strukturer, var kristen selv, men i opprør mot den etablerte kristendommen som han mente var tvangsmessig. Så for Kirkegaard liksom på 1830-40-tallet så var det fortsatt en frigjøring med eksistensialismen. Men nå er noe av eksistensialistisk språket blitt liksom ukebladspråket. Altså, ikke sant? Reklamespråket. Altså, velg deg selv. Og det er jo ikke det Kirkegaard egentlig tenkte på når han tok dette her, ikke sant? Det var liksom ikke som å utruste Handlegaten med de rette slagordene, ikke sant? Men det var å være klar over sin erkjennelse av hva det vil si å være menneske. Mens i dag har vi jo dratt det ut i at det eneste som gjelder hele tiden er at du skal bygge deg selv, eller velge deg selv, eller gestalte deg selv, eller merkevarebygge deg selv, ikke sant? Altså, på den måten der. Og det er klart, da blir du en veldig, egentlig ganske dyp form for ensomhet, tror jeg.
Definitivt. Ja, altså du blir veldig alene om deg selv. Og det tror jeg ikke er et gode. Men er det mange som spør, når du snakker med unge og sånt, er de veldig interessert i akkurat dette aspektet her? Det har jeg ikke noe så stor erfaring med, men det er vel et faktum at det å være ung, da, å være tenårene, er jo å være en kontinuerlig overgangssituasjon. Veldig mange overgangssituasjoner, veldig mye fra det trygge til det utrygge. Det er vel ikke så mange ganger i livet vi lever, det er så mye, ikke sant? Du skal, og den store er jo frigjøringen, altså den fra å ha en ytre autoritet, som du på sett skal internalisere til en indre autoritet, og du skal overta makten i ditt eget liv. Og jeg holdt på å si, det er veldig mye sånt som skjer, så det er jo noe skremmende. Det er noe skremmende akkurat ved det. Og det er jo litt interessant akkurat her når Kirkegaard sier at hva er det som forløser friheten? Ikke sant? I den der ene savefortellingen hans. Det er motstand. Det er en regel. Det er møte en regel. Det forløser friheten. Det gjør at menneskene blir klar over, oi, jeg kan ta valg. Og da tenker jeg i forhold til barneoppdraget, sitter det samme. Hva er det som forløser? Vi vil at barn skal forløse deres frihet, deres autonomi, deres opplevelse av å ha makt i livet sitt. Men hva er det som forløser den? Er det grenseløshet? Eller er det grenser? Antagelig er det grenser. Jeg tror også det. De må ha noe å frigjøre seg fra. Ellers blir det som å slå i bomull, ikke sant? Grenseløshet er nesten umulig å frigjøre seg fra. Men de med motsatt side var vel hevde at grenseløsheten er da liksom en gave i form av frihet, da? Ja, men det som er problemet i dagens samfunn, tror jeg, det er at jeg tror den beste måten å skape at mennesker, håper å si, beklarer sin frihet på, er at vi har grenser, faste punkter, strukturer som er på plass. Så det unge mennesker utsettes for i dag, det er grenseløshet som gjør at de egentlig ikke blir møter reelt sin egen frihet, men stadig blir påminnet om at sin ufrihet nesten, altså at de bare er en brikke i et spill. Og det tror jeg er problemet, at samfunnet har så få faste punkter, så er det ikke sånn reelt sett at de har noe å frigjøre seg fra. Så du mener at da er det, altså, frihet dukker opp når man gjør da valg som står kanskje mot regler og normer? Du må ha noe å frigjøre deg fra. Ja. Men hvis ikke er noe regler og normer, eller at det er en fullstendig normpluralisme, ja, så har du ikke noe å frigjøre deg fra. Og hvordan skal du da bli fri? Og da kan man ikke si at man er fri da? Allerede, jo, man har det som et potensiale, men hvordan skal du bli klar over dette her? Og det er litt interessant som samfunn, og jeg tror kanskje det unge mennesker sliter med, at de ikke reelt sett får anledning til å frigjøre seg, for de blir liksom drukna i valgmuligheter før de har noe å frigjøre seg fra. Ikke sant? Og blir fortalt det. Du kan bli hva som helst, altså alle mulighetene dine, alt sånt, så sitter du bedre og sier at nei, jeg vil at du skal oppføre deg sånn, jeg vil at du skal være sånn, jeg vil at, ikke sant? Altså, og så kan du si, men det vil jeg ikke. Nei. Og da kan du slåss. Ja. Da kan du frigjøre seg. Ja. Og det er kanskje en av problemene i dagens samfunn, at det er ingenting, de har ikke noe å frigjøre seg fra. Og da blir det veldig vanskelig å oppleve den mer genuine friheten, men underholden blir det fortalt at de skal gestalte eller iscenesette seg selv på bestemte måter, og det kan gi en suksess, ikke sant? Det virker jo litt kontraintuitivt som foreldre da, å si at man tenker jo, man skal ikke bli som en av de her litt sånn konservative knokene, sånn, du skal liksom følge, du skal være i familiebedriften, du skal gå og studere på det, du skal bli dette yrket, du skal bli den fotballspilleren. Så da skal jeg heller si, jeg skal ikke blande meg opp i hva du studerer, eller hva du gjør, ingenting når du blir stor, så skal jeg slippe alt, de skal gjøre hva de vil. Det virker jo kontraintuitivt. Det synes jeg er interessant, jeg har tenkt på en stund, og det er kanskje nå jeg begynner å gå tydeligere for meg. Jo, jeg tror kanskje at
at budskapet sier at ikke nødvendigvis du kan fotballspille og sånt, men litt sånn på noen grunnleggende normer, hvordan ikke sant at de valgene du tar at man gir motstand, slik at du må faktisk frigjøre deg. At det noe der å frigjøre seg fra. Altså, noe der å gjøre litt opprør mot? Det var det man sa i gamle dager, strenge sine. Hvordan skal du liksom gjøre opprør i klesveien når foreldrene dine går mer rokka kledd enn deg, ikke sant? Ved å gå motsatt vei da, eventuelt. Og se, det er vakkert, men det må være noe. For det jo en sakte frigjøring fra navlestrengen kuttes og fremover, ikke sant? Så det jo en... allerede ganske små barn vil jo, med en gang de får språk, nei, jeg vil ikke, skal gjøre det selv. Ikke sant? Mm. Altså denne tilstedeværelsen, denne selvbestemmelsen, selv et barn på ett år, kanskje før språket har det, jeg sitter med en ettåring på fang og kanskje blar en bok eller leker med, så plutselig blir ettåringen oppmerksom på det noe annet i rommet som mer spennende. Dit vil jeg, og frigjør seg fysisk, skal vekk. Og hvor vil en ettåring? Jeg har funnet ut det. Den vil til det farligste punktet i rommet. Mm. Men altså, så den begynner her, og så kommer språket som et verktøy, ikke sant, for å si, for å gi uttrykk for dette her. Og så begynner, og så holder vi igjen, ja, så passer det, ja, ikke, litt det, men ikke sant, og så går ut alene, besøker noen alene, hjem fra skolen, altså, og så vi i gang. Og så driver vi på den ene siden og overvåker de, da, fordi vi tør jo ikke å slippe det av sine med mindre de har en mobiltelefon på seg. Mm. Så på den ene siden driver vi liksom og overvåker de. Og på den andre siden så sier vi at alt er mulig. Ja. Ja, så det både, i stedet for å gjøre det motsatt, og si at jeg har noen regler til deg, men jeg skal ikke overvåke deg. Mm. Men vi har laget noen regler, men vi er ikke i posisjon til å overvåke deg, så sier vi at nei, ingen regler, men vi overvåker deg. Så det og det også veldig vanskelig å... Og det blir en vantest, og så blir det også overvåket hele tiden, men får høre at alt er mulig. Ja. Ja, det er en interessant måte å se det på. Jeg kjenner for min egen del, som takk for egen barn, at jeg misliker den overvåkningsbiten, og det tror jeg henger litt sammen med liksom, min egen oppvekst, om jeg liksom legger inn det, for jeg ble ikke overvåket selv. Nei. Men det var ikke grenseløshet, men det var ikke samtidig, liksom, det var ingen som over skulderen overvåket meg. Og da tenker jeg, den friheten der, unner jeg mine barn å ha at de kan gjøre visse ting innenfor på en måte visse rammer. Det blir til et sånn grenseløst overvåkningssamfunn. Ja. Før så kan du si at ja, ganske helt, for jeg hadde ikke verktøy for å overvåke på den måten her, det gikk ikke an. Da måtte vi, ikke sant? Da måtte vi ha tau på det og sånt nå. Så da var det mer sånn grenseorientert ikke overvåkende samfunn, ikke sant? Som vi kunne gis det bestemte måte jeg vil at du skal oppføre deg på. Kanskje bestemt på en måte jeg vil at du skal kle deg på. Ja. Mm. Og så, og det hadde jo jeg, ikke fordi foreldrene mine, men fordi jeg vokste opp for en god del år siden, ikke sant? Så da var det noe jeg kunne utfordre, og si at det der vil jeg ikke være med på. Jeg skal kle meg sånn, ja. Og så kunne jeg få møte hoderysting, og, ikke sant? Jeg husker... Første gang jeg kom, hadde vært frisøren og kom hjem til min far med hanekam. Ingen punker, altså, litt mer sånn silkepunker. Og den reaksjonen for han da, liksom. Hva sa han? Nei, han bare så på meg, liksom. Hva er dette her for noe? Var det drivet? Men jeg tror det var tungt, akkurat det. Ja, ja. Ja. Så det var et ordentlig, jeg gjorde mye sånn opprør da. Men det var noe å gjøre opprør mot da. Ikke sant? For det er den grenseløsheten, er det som man kaller sånn fri barneoppdragelse, var det en sånn trend en periode? Ja, det begynte jo på 70-tallet og sånt nå, men fri satt i kontekst sammenlignet med 50-tallet. Altså, ikke sant? Så at barn skulle mer medbestemmelsesrett og alt dette her. Men det er klart at i dag har det jo, men fortsatt ville de voksne skjære igjennom. Så bare, ok, men jeg vil ikke, jo, men det skal vi. Ikke være med dit. Nei, vi skal dit, så inn i bilen med deg. Altså, ikke sant? Mm. I dag er det sånn, nei, men ok, det har gått veldig langt å si at barna har rett da, hele tiden, på en måte. Og så tenker jeg at det er nok beste intensjoner og langt på vei en god ting, men ikke hele veien, kanskje. At barn blir sittende med en type autoritet i livet sitt som de ikke er skodd for enda. Mm. Så det til slutt ikke har noe frihet for. Men så til gjengjeld, ikke sant? Nettopp fordi vi kanskje ikke har latt barn utvikle reell frihet, altså under ansvar, det er under ansvar, så velger vi å overvåke det i stedet.
ikke sant, følge dem på mobilen og se hvor de og sånt nå. Mm. Og slik at det en dobbelt grunn til ikke på en måte få gjort seg fri, ikke sant, for å gi næring til den friheten da, som håper jeg vi går tilbake til kirkegårdsfortelling fra en av, ikke sant, denne motstanden så du må frigjøre deg fra, ok, fint, men da sitter du med livet ditt også. Det var jo den opplevelsen de første menneskene, ok, du tok det valget, ja, ok, here's your life. Da må du fortsette å leve det. Og det du må på å si, du lever ikke et ferdig øyne av paradisene, men du må lage deg ditt eget, eventuelt et helvete. Kom litt an på. Men det interessant, den overvåkningsbiten, er det en angst hos foreldrene som de prøver å hedge seg mot? Ja, det er litt interessant at det er en... Det var en romersk filosof, jeg husker ikke hva han sa, men han sa at i det du har født er du også gammel nok til å dø. Og ja, vi har jo et mindre robust, ikke sant? Hvis vi går 3 eller 4 generasjoner tilbake, så var det å miste et barn for foreldre da en tragedie, men det var slett ikke uvanlig. Ikke sant? De fikk store kull, og noen greide seg ikke. Mm. Og så i økende grad så har vi, og det er bra ting, med hjelp av kosthold og helse og altså alt mulig. Mm. Og tryggere fødseler. Tryggere fødseler, og så videre. Men vi fortsetter hele tiden og vil ha mer av det samme. Enda mer trygghet. Ja. Så jeg tror jeg har kanskje en form for angst som tas ut, som håndteres ved å si at ja, men da kan jeg overvåke deg. Jeg har mobilen, jeg vet hvor du er den. Mm. Så jeg kan, i stedet for at jeg kjenner på ok, mine barn har en frihet som de skal ut og erfare nå, det er jo skremmende for oss foreldre. Det er jo det. Mm. Jeg har barn liksom i strekket fra 10 til, snart 10 til 20, liksom, det der strekket der. Mm. Og det er jo skummelt. Og så kan man si at man kan håndtere det ved å gjøre bestemte ting, eller stå i det på en måte. Mm. Jeg tenker noen ganger på hva min foreldregenerasjon var laget av, fordi du er antagelig så ung, men vi dro på noe som heter Interrail. Jeg kjenner konseptet. Aldri vurdert det selv. Men. Ja. Og det bestod da fra du var 18, kanskje til og med 17. Mm. En måned, åpen togbillett hele Europa, pluss noe av Nord-Afrika og til Hellas. Ja. Heftig område. Hvor du dro av gårde, på den tiden fantes det selvfølgelig ikke mobiltelefoner, internett, altså ingenting. Mm. Jeg vokste opp i Elverum, og det første vi gjorde når vi dro da, var å sende et postkort fra jernbanestasjonen. Når vi dro, har det bra, bare på sånn på PUREF, ikke sant? Og så var det stille en måned. Ja, tenkte jeg. De er et sted i Europa. Ja. Mm. Jeg skjønner ikke hva de var laget av. Men det kan jeg høre også, se motsatt bare, tenk hvordan de ville sett på oss nå. De er ristet på huet, ikke sant? Altså, men tenk deg at noen foreldre har sagt at du, jeg har sendt 17-åringen min på en sånn togrundreise i Europa en måneds tid. Mm. Men vi har gjort en avtale på at vi ikke skal gjøre kontakt hverandre. Men det er ganske angstfritt og herlig å kunne gjøre det. For det, altså jeg, det sånn der, den angsten jeg sitter med er jo sånn, og den er veldig sånn selvsentrert. Ja, mm. At hvis det skulle skje, jeg har jo 2 døtre, og hvis det skulle skje noe med en av de, så er det sånn, så tenker jeg, kommer jeg til å greie å leve? Hvordan kommer jeg til å greie å ha et kvalitetsliv videre? Fordi at det er 1 av 2 er borte. Den ene er helt alene, og når jeg dør så kommer den til å være helt alene. Og det er så få, hvis jeg hadde hatt 10 unger, så hadde jeg ikke, har jeg tenkt mange ganger sånn, det ville vært en tragedie, men jeg ville hatt 9 til, og de ville også da på en måte vært en stor familie uansett. Altså det er veldig sårbart med få barn, og det er en... Er det en angst i rett og slett volym? Ja, altså, liksom, si, men nå vil jeg jo si at det er en underliggende angst som produserer en type frykt, som du beskriver. Ja. For dette her har jo et objekt. Men den underliggende angsten, det er muligheten, altså sannsynligheten for det usannsynlige, altså black swan og hva som helst. Altså, det ligger der som en side ved livet. Det må ikke være som det er. Du kan få et flygel i huet i morgen, du vet ikke. Altså, ikke sant? Mm. Altså, det ligger der som en mulighet som følger det å eksistere. Og uansett hvor mye du har på stell, hvor alt er i orden i livet ditt, hvor alt er strømlinjer og sånt nå, så kan det gå sånn. Vissheten om at det ligger der som en mulighet, eller at du må ta valg, men valgene dine kontrollerer ikke fremtiden. Det er nettopp den lille uroen som følger oss,
som en sånn lite sånn der punkt langt ut på siden. Det som når det et mørkt rom, og så greier du å se et lyspunkt. Faktisk, hvis du ikke ser på det, så vil du se at det der. Ser du på det, så blir det borte, ikke sant? Mm. Men du blir ikke kvitt det, det bare ligger der. Og det den opplevelsen der, som jeg tror man snakker om, denne påminnelsen om at... Og dypest sett så det jo en påminnelse her om at en dag skal du ikke leve lenger. Mm. Ikke sant? Det den påminnelsen der som uansett hvor mye ting i orden rundt her, uansett hvor rik du hvor mange hus du hvor mange biler og båter du har, hvor mye du på stell og berømt du alt det, altså uansett hva det nå en måtte være, så det nedtelling på gang, altså. Mm. Og som egentlig litt sånn sober og som påminnelse om, ja, det sånn du skal leve? Er det slik du skal bruke dagene dine, ikke sant? Blir dette riktig? Og så skyver det bort, og så tenker vi, jo da, men jeg skal bare vaske bilen. Mm. Altså, ikke sant? Eller noe annet. Mm. Ok, men skal vi snakke litt om positive sider ved angst? Ja, det jo litt interessant, ja, og kanskje litt provoserende også. Jo, men man mener jo det, hvis vi går til sånne analyser hos Kirkegaard og Heidegger, at det en innsikt i angsten. Det ligger en frigjøring der. Det er ikke godt å ha angst. Bare si, Kirkegaard skiller mellom to typer litt sånn perverterte angster. Han kaller for angsten for det onde, angsten for det gode. Angsten for det onde at, holdt på å si, du forsøker å kontrollere mer enn du kan kontrollere i livet ditt. Mm. Altså, noe galt kan skje, og jeg forsøker å kontrollere mer enn det egentlig mulig å kontrollere for å tøyle den angsten. Det vil være type lederen som, ikke sant, på en bedrift som sier at jeg så redd for at mine medarbeidere skal gjøre noe galt, så jeg gjør det selv. Mm. Ikke sant? Eller jeg så redd for at det skal skje noe galt med barna mine, at jeg bare låser inne, altså, ikke sant, som jeg mener. Og den litt pervertert. Men så har vi en annen som kalles for angsten for det gode. Den kalles en demonisk angst. Den er sånn, jeg så redd for at jeg skal velge galt, at jeg lar være å velge. Mm. Ikke sant? Jeg har ikke gjort noe galt, for jeg har ikke gjort noen ting. Den totale innsnevringen, ikke sant? Det noe angsten for en måte, da låser deg inne, ikke sant? Altså, da gjør du ingenting. Så det to liksom måter å møte på, som ganske ødeleggende. Liksom, så jeg skal kjøpe TV, så ender jeg opp med ikke kjøpe noe TV. Jeg får helt angst, det så mange valg, og ja. Redd for å kjøpe TV. Eller han som skal kjøpe en ny bil, han bare venter på den siste modellen, ja. Det bruker du livet ditt på. Ja, ja, ja. Det dumt å kjøpe en eldre modell når det kommer en ny en rett rundt hjørnet. Mm. Ja. Og da settes livet på vent, rett og slett. Det settes på vent, og du blir på vent. Mm. Men når det sagt, så tenker man seg da at... Og dette selvfølgelig provoserende, fordi folk sliter med angst. Så det ikke det å si at det bra, men det Kirkegaard, eventuelt Heidegger, snakker om når de bruker dette begrepet, der ligger det et potensiale til frigjøring, ikke sant? Til bevisstgjøring, til selvinsikt, og så videre. Og at du til viss grad mot til viss grad har den frekvensen da, at du ikke fullstendig drukner det i gjøremålene dine. At du åpen for det ligger der som en mulig påminnelse, ikke sant? Og at du tar til deg den litt grann. Og det liksom, i kampen mot skråsikkerhet, og, ikke sant? Mm. Altså at du blir, var den svenske poeten, hva han heter, husker jeg, han sa at disse dagene som kom og gikk, inntil visste jeg at det var livet. Mm. Ja, altså, at du blir oppmerksom på at du lever, rett og slett. Altså. Mm. Så angst, vi kan lære masse av angsten, og, både om verden utenfor og oss selv? Ja, kanskje ikke minst om oss selv, eller få en forståelse for at, ok, nå lever jeg sånn, jeg kunne ha levd på andre måter, det en måte også å kanskje øve opp både ikke minst empati, altså evnen til å sette, vi må skille mellom empati og sympati, altså evnen til å sette seg et annet sted, eller sympati, jeg har sympati, men evnen til å sette seg et annet sted, altså, ja, det kunne ha vært meg. Ja. Ikke sant? Det der noen gjennomgår nå, det kunne ha skjedd med meg. Mm. Det å ha med seg det, og passe seg for å sette seg liksom på den moralske høye hest, og ikke sant, alt dette der, og si at de er mennesker som er mennesker, sånt skjer med mennesker,
og det kunne ha vært annerledes, ikke sant? Mm. Og det tenker jeg en ganske grei innsikt å ha med seg da, i livet, ikke sant? Og det der kan du si at det typisk for eksistensfilosofien, altså i det daglige så vi ikke så oppmerksomme på disse betingelsene som gjelder for livet, men det noen erfaringer vi har som kan synliggjøre de for oss. Mm. Og vi skal være åpne for de, og så klart at det kan bli for mye av noen ganger, ikke sant? Men at ting stopper litt opp, det kan vi være åpne for, og så sånn sett det dumt om vi totalt sier at det angst det bare en sykdom og ikke noe annet. Det gir seg det også, men det ligger noe annet der, og det bare noe vi skal medisinere eller noe sånt nå. Det noe annet også, og det også folk som sliter med angst, kan være også klar over at jo, men du har også en veldig livsnær opplevelse med det. Altså det noe der som har verdi. Det man kaller for sosial angst, er det egentlig mer en frykt for... Ja, altså, jeg er ikke psykolog og ikke psykiater, så kommer jeg til fra filosofisk hold. Ja. Og da vil man jo typisk si at det er en måte du gir denne angsten et objekt på. Ja, ikke sant? Ikke sant? Sosial fobi da, nesten. Ja, ja, ikke sant? At det en måte det. Men det der å si om akkurat sosial angst, det jo at, og jeg er professor ved en høyskole, og det utbredt. Det veldig utbredt. Men det og det skambelagt, og det veldig mange som har det. Jeg tror det mange nyanser av det også. Det grader det som er så vanskelig. Det er fra ganske lette ting til ganske alvorlige ting. Jeg tror alle kan ha kjent på det på en eller annen anledning, til kanskje sånne store anledninger, fester, sammenkomster, første dag på en jobb eller skole. Altså det jo grader. Altså, ja, eller når det ut av kontekst, ikke sant? Jeg står jo og holder foreleser og holder foredrag veldig mye, men taler jeg ikke noe særlig glad i. Altså, ikke sant? Ja, ikke sant? Altså, det ikke noe sosial angst. Og så det for noen som, vi kan si at når det begynner å begrense din autonomi, altså din selvbestemmelse, så begynner det å bli en utfordring. Utfordringen med sosiale angst er at det finnes en måte å bearbeide jobben den på, og det å gjøre nettopp det man er mest redd for når man har sosial angst, det eksponere. Ja. Men grader av eksponering, altså å gjøre de vanskelige tingene, det egentlig som å trene. Altså, hvis du skal begynne å trene vekter, så må du begynne på riktig nivå, og så trene deg opp, eller så blir du skadet. Gjør en ubehagelig ting hver dag. Ja. Er det sånn råd hørt? Ja, gjør en ubehagelig ting hver dag. Ja. Og noter seire. Ikke noe annet. Bare notere seire. Nå fikk jeg til det. Ja. Og sammenligne deg med deg selv. Men dette gjelder for alle mennesker. Egentlig også, tror jeg. Men det vi skal huske på at det er ekstremt utbredt. Men det jo ingen som snakker om det. Nettopp, ikke sant? Mm. Men det veldig utbredt. Mm. Jeg har hørt 20% og noe sånt. Altså. Og det bør alle som sliter med å være klar over at dette er forholdsvis allment. Altså, det det viktigste vi kan liksom si om det. Men hvordan skulle man snakke om det uten at det blir for mye sånn medynk, eller sånn at hvis man bare, for eksempel, jeg hadde litt sosial angst med dette, eller på den tiden, eller den måneden, eller den uken, eller den helgen, eller jeg har det hele tiden, men også... Ja. Nei, det klart, i det man greier å snakke om det, så vil du vanligvis heller ikke bli fordømt hvis du snakker om det, men da har du også begynt å løse problemet ditt. Mm. Ikke sant? Det er angst. Det trenger ikke være offentlig. Ja, det er angsten for angsten, ja. Som ikke sant, er viktig her. Altså, hva kommer til å skje? Men mener du at man må snakke om det sånn, altså, med andre mennesker, eller at det flere i offentligheten skal bør snakke om det? Begge deler, egentlig. Ja. Ja. Og kunne bare, men i det man kan si det, så har man brutt litt igjennom, tenker jeg, i det man kan uttrykke det. Men mitt poeng er at jeg nettopp fordi jeg liksom er foreløs, har vært mange år, så har jeg blitt oppmerksom, kanskje i større grad blitt oppmerksom på hvor utbredt det er, og at det kan gjelde hvem som helst, altså. Og igjen, jeg tror mennesker som sliter med det kan oppleve det som skambelagt, og kanskje tenker at gjør seg på andre mennesker rundt, men de jo suksesser, ikke sant? Mm. Men det nok antageligvis ikke. For noe mer enn de selv er. En annen ting du skriver, som en mulig, liksom, du allerede har snakket om og sagt det, men en sånn setning som jeg hang meg litt opp i, var som angst representerer livets absolutte grense.
Hva mener du ja, det? Det en opplevelse av den. Vi blir litt abstrakte, man blir gjerne det I sånne filosofibøker, men jo, absolutte grense, det erfaringen av, holdt på å si, det, disse valgene man må ta, ikke sant? Er det noe bak eller borten for det? Det vet vi ikke. Vi I den situasjonen der, det den opplevelsen der, at vi står I det, og det holdt på å si, de eksistensielle betingelsene vi har da, hvis vi skal snakke innenfor eksistensialisme, ikke sant? Så det mange som sier at mange sier, nei, men alt dette bare tull og tøy, så vi har ikke noe frihet I det hele tatt, alt sånt nå. Men jeg mener jo at det en allmenn dagligdags erfaring at ja, skal jeg velge sånn eller slik? Ikke sant? Skal jeg gjøre dette eller dette? Ikke sant? Altså friheten ikke noe abstrakt fenomen. Det jo et konkret fenomen. Vi står I valgsituasjoner stadig vekk. Skal gjøre sånn, eller skal gjøre slik. Og så vanligvis ender vi på å gjøre det vi har gjort før, så det mye greier, da går ting av seg selv. Men det å ta inn over seg, det som ligger I angsten, at det kanskje ikke et fast fundament I livet noe annet enn det vi faktisk gjør, det et møte med den absolutte grensen der. Altså, finnes det noen orden utover det? Det ville være veldig vanskelig å egentlig finne ut. Det vil si, ja, noen kanskje, selv jo kristne, tror på Gud for eksempel, men det jo en tro. Mm. Det jo ikke en viten, en absolutt sikkerhet, det masse tvil I det å tro og sånt noe. Igjen så blir det noe av det samme. Og det skulle vi huske på når vi møter hverandre, at folk baler, vi baler med ting da. Mm. Vi står oppe I dette her, blir aldri ferdig med det, ikke sant? Jeg tror veldig mange som ikke religiøse, ofte møter muslimer eller kristne, kanskje spesielt også kristne, så sånn, det mange som spør deg sånn type, hva ditt forhold til Gud? Også, hvor tett du på Gud? Og hva gjør du til din Gud? Nei, jeg har, altså, tro en tro, ikke sant? Jeg glad I bønn, jeg ber. Hvordan gjør du det da? Det klassiske bønner å si? Eller ja, jeg veldig glad, glad I fader vår, men jeg har andre også. Improviserer du? Noen begge deler. Mm. Jeg ber stort, enten fader vår, så ber jeg aldri for meg selv. Jeg ber ikke om noen ting. men jeg ber for andre. Mm. Og så kan man si, ja, hva det der for noe? Ikke sant? For meg så det en fin ting. Mm. Andre får gjøre det på andre måter, holdt jeg på å si, ikke sant? Men det funker greit for meg. Men det ligger jo ikke noe. Det ligger jo ikke noe sikkerhet der. Det ligger ikke noe garanti der. Altså, ikke sant? Tro tro. Mm. Det veldig vanskelig. Jeg tenker at det veldig vanskelig å fjerne all form for tro da, fra mennesker. Altså, vi tror at jeg har bil på versten, og jeg tror den der når jeg skal komme. Altså, ikke sant? Vi må ha noe å tro på frem I tiden. Altså. Ikke sant? Så blir vi fullstendig, alt kan skje hele tiden, og sånt, og det håpløst. Men Guds tro litt annerledes, men som sagt, vi snakket litt om det, man kan bevise vitenskapelig, og Gud kan man definitivt ikke bevise vitenskapelig, man kan heller ikke motbevise han vitenskapelig. Mm. Så det grann du skal forholde deg til en Gud, så blir det gjennom en tro. Det liksom som jeg har blitt veldig påvirket av Jordan Peterson sitt syn på kristen, å være religiøs og kristendom og sånt, og som jeg synes veldig interessant, uten at jeg har blitt noe mer religiøs av det selv. Nei. Men jeg synes det veldig interessant å høre om det. Det sånn, når du for eksempel ber, det da en bønn som du da taler til deg selv og ditt eget indre, eller det utover mot liksom en større entitet? Det et veldig interessant spørsmål. Jeg har ikke... Hvis jeg skal svare sånn off the bat på en måte, sånn, så vil jeg si utover. Utover. Ja. Mm. Men jeg gjør det innatt. Jeg gjør det stille. Mm. Men det er utover til noe. Det ikke sånn, det ikke til min egen syke jeg snakker. Jeg ber til Gud. Ikke sant? Ja. Som ikke, ja, så han inni meg eller utenfor meg? Jeg vil jo si at det utenfor meg. Mm. Nei, de spørsmålene jeg skulle kanskje stilt mer til, hadde jo Einar Gelius her for en stund tilbake. Ja. Så da snakket vi mye mer om norske kirke og sånt, men det der med, liksom, jeg tror det veldig individuelt også, hva man ser som Gud og liksom, hva man gjør ut av det. Du kan jo si det som, ikke sant,
jeg jo da innenfor en sånn protestantisk tradisjon hvor det mulig å ha et personlig gudsforhold. Mm. Hvis jeg går tilbake til den katolske tradisjonen, nå jeg faktisk en utdannelse vet, fra et jesuituniversitet av alle steder I USA. Det var erkekatolsk selvfølgelig. Men det personlige gudsforholdet, og det, der ligger jo friheten I større grad også. Man må ikke via en kirke. Altså, noen spør, tror jeg på Bibelen? Ja, Bibelen en tekst. Mm. Jeg tror på Gud, altså Bibelen kan jeg lese og sånt, men der står det veldig mye forskjellig ja. Det en vei men det, vi vet jo at den skrevet og redigert og politisk og you name it altså. Mm. Ja. Men det da en vei det så mange andre tekster selvfølgelig som de kan gi noe, men det å si at de et sånn bombesikkert bevis et eller annet, det veldig vanskelig så men det interessante spørsmålet som selvfølgelig igjen jakter vi på en fast grunn? Vel, Guds tro ikke nødvendigvis en veldig fast grunn, fordi tvilen ligger der, det ikke noe vanskelig å tvile. Mm. Det alltid mulighet, og det gjør troende, de tviler også. Ja, og så, ikke troende også. ja, ikke sant? Alle har sine tvil. Ja. En sånn stor greie å stå på, en sånn dovegg, det var på, tror jeg var på filosofisk, synes på Blinde, hvor det står liksom, Gud død, Nietzsche, altså det stod det, Nietzsche død, Gud. men det jo, de fleste filosofene oppe I historien, ikke sant, har jo vært, I hvert fall fra Augustin til I middelalder og fremover, har jo typisk vært kristne, ikke sant, I vår tradisjon. Altså vi lever I den gresk-latinske tradisjonen, har vært kristne helt opp til, jeg vil si liksom 20-30-tallet. Mm. 1921. Heidegger var opprinnelig en jesuit novise, men ble protestant for eksempel og sånt. Så det har jo vært en altså, filosofien jo sånn sett vært påvirket av det, men hvis aldri når du kommer til en filosof som Immanuel Kant, som ledde I opplysning på 1700-tallet, så vil du si at han hadde en verdslig etikk, altså ikke en selv om han da selvfølgelig var en kristen så var Ja, allerede verdsliggjøringen I gang, altså. Mm. Sekulariseringen I gang, da, si at vi kan ha det. Og jeg også tilhenger av en verdslig etikk, ikke sant? Vi må kunne bli enes på tvers av mange forskjellige livssyn om en etikk. Mm. Ok, la oss avslutte angstkapitlet. Jeg tenkte vi kunne avslutte på, liksom, sånn på en praktisk side. Vi nevnte jo Heidegger her nå, hadde jo et ekstremt liv, og har jo da også tror også du skrev I boka at han, han drev og jobbet mye med sin egen angst, og så kanskje vi skulle ta til avsluttet med en slags oppsummert angst med både et praktisk råd gjennom hvordan håndtere angst og hvordan Heidegger for eksempel gjorde det på sånt, altså, at vi kan avslutte ja, på det på en sånn måte. Altså, hver gang jeg skal snakke med så vil jeg si at jeg ikke psykiater, jeg ikke psykolog, jeg ikke terapeut eller noe som helst. Så jeg kommer fra en filosofisk tradisjon, og der bruker man begrepene på en måte. Ikke sant? Ja. Og så det jo litt sammenfallende, jeg tror de kan oversettes litt og sånt nå. Og I utgangspunktet så kan jeg si at angst som beskrevet å bli påminnet om sin egen eksistensielle situasjon allment. Det noe som alle bærer I seg som en mulighet. Mm. Den påminnelsen kan noen ganger bli I sterkeste laget, slik at det blir et problem av forskjellige grunner, og årsaken til det vanskelig å finne ut av, også for psykolog og psykiater, mener jeg, altså, for da begynner du å operere med kausalitet. Mm. Ikke sant? Men vi kan beskrive det og si at for noen det definitivt et problem I forhold til å være I verden, rett og slett. Og for andre så... Noen, vi kan si at det finnes de med for lite angst også, som burde ha hatt litt mer. Mm. Ja. Og det tror jeg alle som også sliter med som et problem, kan liksom tegne seg at jo, men det er noe allment og eksistensielt for det, og det jo ikke skammelig. Det bare at det litt mye av det. Så kan vi si at det skiller fryktangst ganske interessant, for å si at hvordan du kan håndtere en sånn type angst, og det gjør vi alle I hverdagen vår, vi håndterer denne, litt sånn skyggeaktige medreisende usikkerheten vi har ved å skape mye orden I livene våre. Ja, masse orden. Systemer og orden og strukturer og Gud vet hva, ikke sant? For da gir vi oss selv falsk under føttene. Men den der skyggeaktige medreisende blir ikke helt borte likevel, ligger der som en mulighet. Og da kan du si en hensiktsmessig, og så kan du ha de som lager veldig mye struktur og ordninger redda I livet sitt, ikke sant? Som fullstendig, som ikke overhovedet villig til å tenke at livet kan være annerledes I hele tatt, og det heller ikke noe heldig, ikke sant? Så være klar over liksom, dette. Og så spørsmålet,
hvordan man håndterer det, altså de som har det som et problem, vil jo forsøke å løse det problemet. Og vi snakket i for eksempel i forbindelse med sosialangst, som nok veldig, veldig, veldig utbredt. Mm. Så det for øvrig også, det gjelder ofte de mennesker med sosialangst, ganske sosiale. altså, de sosiale. Så det jo veldig, slik jeg har forstått det, en form for systematisk eksponering av riktig nivå og gjøre det håndterbart. Det går, og det de som kan veldig mye om det, og mye mer enn meg. Ja. Men det jeg vil betone at likevel så skal vi, hvis vi går rundt og ser alle mennesker rundt seg, alle er liksom på vei til og fra, og alt er i orden, og det går fort, det er travlt, alt er viktig, og liksom mobiltelefon på øret, og alt dette her, og tenker at her er det, sant, ting er veldig på stell, og da tenker jeg at det er kanskje en sånn innsikt, nei, i livet vårt så er ikke ting helt på stell. Det gjelder for alle. Bare ha med seg det, og også være klar over det ved seg selv, og også noen ganger hvor du skal gå fra det trygge til det utrygge, for det skal vi jo, en rekke anledninger. Det er en del av livet. ja. Folk blir født, men folk dør. Folk er friske, men de blir syke. Store endringer kan skje, ikke sant? Sånn er livet. Og det er også å være klar, og det er begrenset hvor mye vi må ta våre valg, men vi greier ikke å kontrollere utfall ved å ta valg. Men vi må likevel ta våre valg. Så det du blir kastet ut i det utrygge, det er altså sånn der, det er derfor jeg tror også vi balsamerer oss mye med historier, for det er jo essensen av historien, er jo at du er på trygg grunn, og blir kastet ut i det utrygge og ukjente, og så må du orientere deg og kjempe gjennom krefter og motstand, og så kommer du ut på andre siden som et bedre menneske, det er det klassisk, eller verre menneske. det er det klassiske narrativet, ikke sant? Ja. Det følger jo en helt klar oppskrift. Fra det trygge, altså, du er vel kanskje fortrolig med filmspråk og sånn, mye mer enn meg, men og det er den oppbyggelige fortellingen om vanligvis at du kommer ut som et bedre menneske da. Eller verre. Det er en litt mer moderne historiefortelling, er det ikke det? Ja, det kan godt være. Ja. Det er også faktisk altså, det er noen få filmeksempler på at hvor ting blir helt likt. Hvor at det er status quo, men at det er på en måte en endring i la oss si hvis du og jeg går gjennom en sånn voldsom brudulje, men vi ender opp på status quo med at jeg har et annet inntrykk eller en annen følelse av deg som person etter dette her, men livet fortsetter som før da. Livet fortsetter som før. Så det er også sånn moderne måte å avslutte historier på, men det er, nå er vi på en liten side note på slutt. Ja. Ok, men neste ut, det blir hemmeligheter. Ja. Så da blir det spennende å høre hva vi skal avsløre fra våre egne hemmeligheter. Ja.